Nora. I dag kom det en beskjed som kanskje kommer som en liten overraskelse for ganske mange. Ja. Hva var det? Jeg skal være med på kamp I morgen. Da. Så sitte på benken og ja, spille litt. Ja, du regner med at det kan bli spilletid. Du I den tilstand at det I orden? Ja. Ja, men du har vært lenge ute, det jo ingen tvil om det, alt for lenge, spør du oss andre. Men det spørsmålet, du kan jo svare litt mer utdypende, hvordan tilstanden nå? Tilstanden nå at jeg får være med på tre håndballøkter I uka, med litt restriksjoner, og har to styrkeøkter på bein I tillegg, med andre treningsøkter, og har nå fått lov til å skal være med I kamp, og har fått... klarsignal på det. Jeg har egentlig gått og ventet. Jeg føler at jeg har gått og ventet en ekstra halvannen måned på det. Så jeg veldig fornøyd og ja, bare fysisk I dag og det ser bra ut. Betyr det også at du kommer til å vimse rundt I drakt her når de store finalene begynner også? Ja, du vet. Da melder jeg meg på. Ja, jeg skal det. Vi har lagt frem shortsen. Lagt frem shortsen, tar det trykk av. Drakten ferdig strøket. Ja, jeg klar, jeg. Det. Ja, bra. Thea, du har jo vært I Noras situasjon selv for en heldigvis en stund siden. Ja. Og vet hvordan det Så hvordan, hva tror du det betyr for Nora å kunne dra på seg den hvite igjen? Kjempevanske. Nå kommer ikke jeg tilbake I Champions League-finale da, eller slutspill kjempefinale. Men likevel, det blir dødskult. Ja. Jeg kan ikke begynne å grine, tror jeg. Det kommer ikke bli bra. Jeg tror egentlig du har ventet like lenge, eller vært like spent. Ja, det høydepunktet, faktisk. Ja. Det skikkelig høydepunkt, så det blir dødskult. Jeg tror det flere som gleder seg også. Ja, tertnest. Ikke tertnest, da. Det jeg ganske sikker på. Bra.